Norge, hvor vi som et land i Europa har hatt grense til Russland i årtier, generasjoner, og hvor vi over 1000 år hadde en fredelig sameksistens. Et fantastisk utgangspunkt for videre sameksistens og næringsutvikling i denne regionen. Mitt navn er som sagt Kjell Gjæver, jeg er direktør i PetroArctic, Norges sterkeste merkevare knyttet til petroleumsutvikling i nord. Vi er nå godt over 400 medlemsbedrifter fordelt i hele landsdelen. Og det er også viktig for PetroArctic å ha et sterkt nordnorsk ståsted. Tittelen på mitt foredrag er dagens oljepris. Hva skjer med olje- og gassutviklingen i Barentshavet med dagens oljepris? Og la meg svare sånn veldig raskt på akkurat det. $55 er for lavt til å få en positiv petroleumsutvikling i Barentshavet. Når det er sagt, og for de som kjenner meg, mange kaller meg for jubelkjell, så skjønner dere at det kommer ikke til å være gjennomgangstonen i mitt foredrag. For som de fleste analytikere og som markedssituasjonen tilsier, så skal den oljeprisen opp til et nivå som i høyeste grad gjør Barentshavet bærekraftig knyttet til olje og gass. Jeg har startet mitt foredrag med en statement til alle oss i salen, og til de som ikke er, men som på en måte har en klar og tydelig rolle knyttet til olje- og gassutviklingen i nord. For det på en måte det kan ikke understrekes tydelig nok at skal vi lykkes med en olje- og gassutvikling i nord, så er vi avhengig av å gjøre det på samme måte som olje- og gassutviklingen har skjedd på norsk sokkel fram til nå. Og da vil jeg bruke to enkle begreper gjennom en aktiv og sterk og god politikk og et fremoverlent næringsliv. Jeg tror den resepten kommer til å være helt avgjørende for å lykkes med olje- og gassutviklingen i Barentshavet. Og da innfører jeg her dagens slogans til alle oss som sitter i salen og til, for å ta inn over oss den reisen vi skal ut på nå. Sånn. Vanligvis noe ulyd fra mikrofon. Bedre nå. Jeg tror at dette begrepet sier alt. Det sier litt om at dette kommer til å ta litt tid. En pioner, det er en som både er modig, og en som går foran, og en som på en måte har tatt inn over seg hva det betyr å være pioner. Så la oss ta det med oss gjennom dagene i dag. We are the pioneers. Jeg tror det er helt avgjørende at vi på en måte har de perspektivene når vi nå skal utvikle olje og gass i Barentshavet. Jeg har lyst til å skryte av en enkel pioner, et selskap som også har vært sponsor her lenge. Enig, og det grunnen til jeg skryt er at de har tatt pionerrollen nå ut i handlekraft. Og her er helt fersk bilde, ikke om det tatt i går eller i dag, av det første offshore olje i Barentshavet. Goliath, vår Goliath, welcome to Finnmark. Fantastisk. Jeg fortjener en skikkelig applaus til Eni for at de har tatt det steget og inn i det. Så jeg synes at vi tar hans frihet til å gjøre noe. En av Europas største industriutviklingsprosjekter kommer til Finnmark. Nå holder den på å feste plattformen på skipet. Tar en god uke. Så har de jo sagt underkant av 60 dager sailing. Og da er han i Nord-Norge og i Finnmark og i Hammerfest rundt midten, begynnelsen på februar. Vanvittig spennende. Litt av en gigant.
en skikkelig Goliat. Før vi går inn i perspektivene, 2030 perspektivene, så kan det være greit å ha et fokus på hvordan ser det ut akkurat nå i det pionerområdet som Barentshavet er. Og da kanskje fokus på en par sånne veldig dagsaktuelle ting. Det ene er iskanten, som på en måte har vært et sånn hett tema og kommer til å være et tema framover mot stortingsbehandlinga. Petro Arctic er helt trygg på at den 23. runden kommer til å gå så normalt. Vi føler oss veldig trygge på at både Høyre, Fremskrittspartiet og Arbeiderpartiet står fjellstøtt på at petroleumsnæringen er Norges viktigste næring. Og det er også sånn at skal man finne store olje- og gassressurser i Europa i dag, så er det også en allment konklusjon at det kun her oppe i nord at det er sånne ressurser igjen. Og det er også, vi alle enige om at olje og gass kommer til å være en vesentlig del av energimiksen i de neste 100 årene også. Det tredje som jeg vil kommentere i akkurat dette kartet er at i dag la regjeringen fram sin klimamelding. Det gledelige med den, udelt gledelige med den, er at man har en ambisjon og et mål at Norge skal være en del av Europas totale klimameldinger og klimautslipp. Det gjør at vi i utgangspunktet ikke legger noen begrensninger på en videreutvikling av olje- og gassindustrien i Barentshavet. Og vi får en offensiv klimamelding hvor næringen må gå foran og være, som vi er i dag, verdens beste på utslipp knyttet til olje og gass, men hvor vi også kan utvikle denne næringen videre. Så har jeg lyst til å komme med en nyhet. Jeg synes man skal ta med seg en liten gave, en liten case, når man først kommer som gjest. Av og til har man med en flaske vin eller en blomsterbukett når man kommer på besøk. Petro Arctic har i dag med en beslutning som kommer til å konkret knyttet til Øst-Finnmark. Det at våre partnere, som dere ser her, har kommet med en bestilling til oss at Petro Arctic også må være sterkere til stede i Øst-Finnmark. Så vi har startet en prosess på også å være permanent lokalisert i Øst-Finnmark. Så nå er det bare å starte med lokaliseringskamp her, for vi har ikke bestemt hvor vi skal være. Så til fremtidsscenariet. Uansett oljepris og utvikling knyttet til olje og gass, så får vi en betydelig økning av den aktiviteten i Nord-Norge. Dette er våre prognoser knyttet til i et 2030-35 perspektiv, men uansett så vet vi jo at Goliat er sjøsatt, og vi vet at Åstehamn Sten er under bygging i Korea. Den har faktisk overtatt plassen til Goliat i samme doktor. Så uansett scenario så kommer denne aktiviteten til å øke betydelig i nord. Dette er vårt best case-scenario knyttet til olje- og gassutviklingen i Barentshavet. Og siden vi er i Øst-Finnmark, så kommer jeg til å fokusere på Barentshavet. Mange vil jo legge merke til at Johan Castberg, som vi tror kommer i produksjon tredje kvartal 2022-2023, noe sånt. Eller vi kan jo si 2022-2023, så slipper vi å bli arrestert på akkurat et kvartal her. Det er Petro Arctics best guess. Så ser dere at det ikke er en landføring til Veidnes. Det betyr ikke at ikke vi jobber fullt og helt for det.
Vi tror at det på en måte en veldig viktig infrastruktur som man bør få på plass I Finnmark. Men vi ser også at det krevende å løse en sånn landterminal med de oljeprisene og med de funnene man har gjort I Barentshavet frem til nå. Og hvis valget står mellom at det ikke skal bygges noe, eller at man skal bygge noe uten en landterminal, så for våre medlemsbedrifter det helt avgjørende med aktivitet I Barentshavet. Man har allerede påvist med Johan Castberg, Alta, Gotha og OMV sitt hop mellom 1000 og 1500 millioner fat olje. Så vi snakker om betydelige oljeressurser som påvist I dette området. Og for å minne forsamlingen om, så bygger man plattformer og singelutbygging I Nordsjøen ned mot 100 millioner fat. Så dette kommer til å bli bygd ut. Så det satt opp at man har funnet olje I Barentshavet Sørøst. Vi tror at man kommer I gang med en produksjon der nærmere 2035. Altså vi snakker lange perspektiver, vi snakker pionerperspektiver på dette. Når det gjelder boringer I Barentshavet Sørøst, så tror vi at man kommer I gang med boringer 2017 på norsk side, og vi tror at man kommer I gang med boringer 2018 på russisk side. Og vi har jo sett I sommer hva en olje- og gassaktivitet gjør med Øst-Finnmark når den står på. Det var vel en historie med fulle hotell, fulle kaiplasser, en flyplass som hadde bra trafikk og en leverandørindustri som fikk prøvd seg til det fulle. Så det ikke sånn at det fritt fram. Det oljefunnet man har gjort på Hophøyden eller området der, det sånn unikt I global eller verdenssammenheng offshore. For at oljen ligger så nært opp mot havbunn. Det gjør at det på en måte andre typer utfordringer enn å bygge ut et tradisjonelt oljefunn. Så det ikke sånn at Barentshavet, uansett hvor man ser det, har samme geologi overalt. Norge jo I dag en gigant. Vi jo en super power nation innenfor energi. Og ikke bare innenfor olje og gass, vi faktisk verdens sjette største produsent av vannkraft. Det blir fort glemt opp I en sånn jubeldialog knyttet til olje og gass, men vi også en gigant innenfor fornybar. Det som, når vi sier dette, at hovedtyngden av norsk produksjon på olje og gass skal komme fra nord, så det lett å bare hoppe forbi den refleksjonen. Men det betyr at det kommer til å forandre Nord-Norge. Man kan si det på en annen måte. Skal Norge fortsatt ha olje og gass som sin viktigste næring, som regjeringen sier, og som jeg tror vi alle sammen står fullt og helt bak, så vi helt avhengig av en positiv olje- og gassutvikling I nord. Helt avhengig av det. De store funnene I Nordsjøen, den tiden forbi, de store olje- og gassressursene knyttet til Norge sine reserver ligger I nord. Nå det sånn at I dag så investeres det hvert år I nord cirka 30 milliarder kroner knyttet til olje- og gassnæringen. Betydelige investeringer som, som vi ser kommer til å øke. Hvis vi ser på det nivået på økning, så det kun noen få land I verden som kan vise til en tilsvarende aktivitetsøkning som Nord-Norge kan ta på olje og gass. I de neste årene frem til 2030 så vil vi ha en aktivitetsøkning på mellom 10-12% hvert eneste år. Og det kun før
det store fallet i oljeprisen, Nord-Amerika som kan vise til. Vi er i en unik situasjon når vi snakker vekst. Og bare for å oppklare, de her tallene er ikke over en periode på 20 år, det er hvert eneste år. Jeg var litt inne på hva det betyr for regionalt næringsliv. Vi tror på en 10% vekst for regionalt næringsliv hvert eneste år. Det vil si at vi i dag omsetter regionalt næringsliv knyttet til olje- og gassnæringen ca. 4,7 milliarder. Vi tror at man når 10 milliarder i 2020 i direkte ringvirkninger fra denne næringen. Noen spør seg, ja, men er ikke dette anleggsgutta, er dette olje- og gassnæring. Dette er i høyeste grad olje- og gassnæring. Her setter man opp telekommunikasjon til Goliat-plattformen i Barentshavet. Så til min siste slide. Det har vært mange diskusjoner rundt hva er balanseprisen og en break-even-pris i Barentshavet. Og det finnes ikke noe fasit på det. For at det er mange forhold som spiller inn. Og for eksempel så har det stor betydning hvor stort oljefunnet er det, hvordan geologi ligger oljefunnet i, hvor mye andre, hvordan ser dette oljefunnet ut, hvor langt er det fra annen infrastruktur. Men vi har tatt utgangspunkt i et funn på 500 millioner fat. Vi har tatt utgangspunkt i en FPSO, altså en klassisk flyter som skarv Nordne. Og da treffer vi med en balansepris på $60 per fat. Med de reduksjonene som nå selskapene har satt inn, og det bildet vi ser knyttet til kostnadsreduksjon, så sier vi også i vår prognose at det er fullt mulig å komme ned på en balansepris på $50 per fat. Så hvis noen for ettertiden forteller dere røverhistorier om $100-130 per fat for å drive olje- og gassvirksomhet i Barentshavet, så snakker de om hvis man finner olje på Nordpolen. De andre var ikke så gode hele tiden, men vi i næringen får prøve å være etterlettelige også på tid. Så jeg benytter anledningen å si tusen takk. Jeg minner forsamlingen om at vi må minne oss på å være stolt av We are the pioneers. Takk for meg. Ha en god dag.